milliard kroner investert i en kommune med bare litt over 1000 innbyggere. Berlevåg går så det suser. Fri bymusiker med afrosamisk konsert i festspillbyen Harstad. Det er noen av sakene du kan se i kveldens Nordnytt denne sankthansaften. God kveld og velkommen skal du være. Nordnytt tar en liten pust i bakken. Vi er tilbake klokka 20.55. Takk for at du så på. Håper du får en fin sankthansaften. Vi ses.